Kjære vertskap, kjære forsamling, tusen takk for at jeg får komme her og snakke om et tema som opptar meg mye. Brukermedvirkning, en forutsetning for kvalitet I rehabilitering. Jeg skal belyse det, slik som Gullvåg sa, med bakgrunn I en PhD-studie som jeg avsluttet for 2 år siden. Underveis. Vi har også kommet med både noen refleksjoner som kliniker I feltet gjennom mange år, og noen frimodige ytringer. Da Larvik kommune fikk eget rehabiliteringssenter I 2004, så bestemte vi oss for at det faglige fundamentet og styrene for vår virksomhet, det skulle være definisjonen av rehabilitering, slik den står I Stortingsmelding 21 fra 98-99, og WHOs internasjonale klassifikasjon av eller modell for funksjon, funksjonssvikt og helse, som kom I 2001. Vi I kommunehelsetjenesten. De faglige føringene må være enkle nok og tydelige nok til at vi kan beherske de med vår generelle kompetanse. Samtidig må de ha høy nok faglig kvalitet, sånn at vi leverer gode tjenester til våre innbyggere. Og definisjonen av rehabilitering, den tydelig, og den bringer oss rett inn I at rehabilitering handler om brukerens egen innsats, og at fagpersonene skal bistå dette mennesket, slik at det oppnår best mulig selvstendighet og deltagelse sosialt og I samfunnet. Definisjonen også tydelig I forhold til andre faglige pilarer I rehabilitering, og det skal vi komme tilbake til. Og bare for å konstatere at det internasjonal enighet om at brukermedvirkning og selvbestemmelse står sentralt I rehabilitering, så leser jeg litt fra WHOs definisjon. Rehabilitation provides disabled people with the tools they need to attain independence and self-determination. Og så var det andre faglige fundamentet. Det var WHOs ICF, International Classification of Functioning, som sier at sykdom og lidelse handler om diagnostikk og behandling, men jeg hadde nær sagt selvfølgelig, også om konsekvensene for det menneske det gjelder. ICF en dynamisk modell som systematiserer den komplekse interaksjonen det mellom et menneskets sykdom, dets personlige ressurser og omgivelsene. Denne modellen beskriver det komplementære forholdet som mellom funksjon og funksjonssvikt, I en biopsykosocial ramme. Og de 4 dimensjonene I midtskiktet, hvis dere ser det, de beskriver menneskets funksjon. Det kroppsstrukturer og funksjoner, aktiviteter og deltagelse. Så vil jeg bare presisere at det overordnede målet I rehabilitering deltagelse. For eksempel det at man skulle komme på setra igjen, han som hadde lungekreft. Tilbake til det kommunale rehabiliteringssenteret I Larvik. Vi hadde der øremerkede plasser til rehabilitering, der pasientene og det tverrfaglige personalet kunne arbeide sammen med fullt fokus på rehabilitering I et stimulerende, ivaretagende og tilgjengelig miljø. Den faglige plattformen har jeg kort beskrevet, og på den bygget vi da en systematisk rehabiliteringsprosess. Og der kan jeg si dere at vi nevrotisk opptatt av sjekklister. Denne prosessen skreddersydd for det enkelte menneskes mål med rehabiliteringen. Og så kan man spørre seg selv, det nødvendig da med så dedikert arena og så stor grad av faglig systematikk for å lykkes med rehabilitering. Det det som betyr noe?
Vi har undersökt akkurat det I en större sammanlignande observationsstudie som har då utgått från Universitetet I Oslo avdelning för allmänmedicin. Det vi gjorde var att sammanligna den modellen som jag nu har beskrivit för dig med rehabilitering I korttidsplatser I sykehjem som är den mest brukta arenan för døgnbasert rehabilitering I Norge. Där är rehabiliteringsplatserna som regel inte öremärket. Slik at personalet på det ene rommet skal stimulere til aktivitet, og på det andre rommet gi god pleie og omsorg. Det en utfordring. Det betyr også at den faglige systematikken blir utfordret, og den blir fort mer tilfeldig. Så har vi da sammenlignet effektene av rehabilitering I disse to modellene, og fant en nesten dobblet bedring I dagliglivets funktioner I denne interventionsmodellen som jeg har beskrevet for dere, sammenlignet med kontrollgruppen. Og så var det det at denne nesten doblete bedringen, den oppnådde pasientene på nesten halve tiden I forhold til kontrollgruppen. 3,1 uker versus 5,5 uke I kontrollgruppen. Den bedrede funktionen førte jo til at pasientene etter rehabiliteringen trengte betydelig lavere behov for hjemmetjenester. Og et overraskende funn, det skal man ha I de fleste studier, vårt overraskende og positive funn var at pårørende bidro I like stor grad med å hjelpe sine kjære som hjemmetjenestene. I kontrollgruppen var dessverre det statistisk signifikant lavere. 18 måneder etter rehabiliteringen så var det fortsatt like stor forskjell mellom de to gruppene med hensyn til dagliglivets funksjoner. Og pasientene I intervensjonsgruppen hadde gjennom denne disse 18 månedene tilbrakt færre dager I korttidsplasser på sykehjem. Andelen som nå var bosatt I omsorgsleilighet eller hadde fast sykehjemsplass var stabil I denne gruppen, mens den var doblet I kontrollgruppen. Og blant pasientene over 80 år, så hadde ca. 10% I intervensjonsgruppen sykehjemsplass, fast sykehjemsplass nå, mens tallet I kontrollgruppen var 15,6%. Til sammenligning på dette tidspunktet, så var de nasjonale tallene 14,3%, følge SSB. På den tiden utgjorde det tallet 31 000 mennesker. Altså 31 000 mennesker over 80 år I Norge hadde fast sykehjemsplass. Dette var I 2007. I absolutte tall vil da en reduksjon fra 14,3 til 9,8 bety en reduksjon fra 31 000 til 22 003. Det betydelig. Effektene som vist I denne studien, de basert på døgnbasert kommunal rehabilitering, slik som jeg har skissert for dere. Nå tar jeg av meg forskerhatten litt, nå blir jeg en kliniker, og så sier jeg, disse resultatene har generell gyldighet. Enten rehabiliteringen skjer som den enkle rehabiliteringen vi har I hverdagsrehabilitering, litt mer intensivt og komplekst som I hjemmerehabiliteringsteam, eller enda mer intensivt og komplekst, slik som I døgnbasert kommunal rehabilitering, eller enda mer komplekst som I rehabilitering I spesialisthelsetjenesten. Forutsetningen bare at rehabiliteringen skjer på en dedikert arena. Og det kan godt være et hjem, hvis et hjem finnes egnet. Og at den faglige plattformen solid nok. I kommunehelsetjenesten både egnet arena og solid nok faglig plattform sårbare punkter. Det betyr for det første at rehabiliseringsressursene I kommunene må samorganiseres. Slik forskriften og veilederen som nå kommer legger opp til. Samorganisering sikrer større tverrfaglig miljø som nødvendig for å sikre faglig kvalitet og helhetlige rehabiliteringsforløp. Helseministeren sier
Jo, at han ikke slutter å undre seg over hvorfor kommunene organiserer så mange separate tjenester, og det har vært sagt en del om det her I dag. Jeg vet om kommuner hvor selv ikke de ulike rehabiliteringstjenestene samorganisert. Slik kan vi ikke ha det. Fragmenterte tjenester, det motsatte av helhetlige tjenester. Og jeg undrer meg, hvor lenge skal det være tillatt for ledelse å handle etter det de mener og synes best, og ikke etter beste kunnskap? For det andre, døgnenheter, slik som jeg har forsket på, med øremerkede plasser, det krever et visst befolkningsgrunnlag. Slik, ut fra akkurat samme argumentasjon som for samorganisering, det tverrfaglige miljøet må bli stort nok til at man sikrer den faglige kvaliteten. Og jeg tror ikke at et slikt befolkningsgrunnlag bør ligge på under 20 000 personer. Det betyr at mange norske kommuner må samarbeide om en slik enhet. Og la meg også rope en varsko om en fallgruve. Hverdagsrehabilitering må ikke prioriteres på bekostning av døgnbasert rehabilitering. Det å forsmå de svakeste I kronikergruppen og nok en gang gi minst til de som trenger det mest. I 2011 forfattet svenske ergo- og fysioterapeuter et manifest for alle eldres rett til spesifikk rehabilitering. Det hadde titlen «Etterstupa» eller «Folkhelsomål». Dette manifestet var en motreaksjon til holdningen om at hverdagsrehabiliteringen var svaret på all kommunal rehabilitering. Men jeg var ikke helt ferdig med resultatene fra denne studien. Vi studerte også kostnadene I disse to modellene. Dette bildet viser kostnadene til rehabiliteringen og til hjemmetjenestene året etter rehabiliteringen. Selv om hvert døgn selvfølgelig koster mer I en sånn dedikert rehabiliteringsenhet, så varte jo rehabiliteringen nok så mye kortere. Det gjorde at hver rehabilitering kostet 30 000 mindre I intervensjonsmodellen. Høyere funksjonsbedring betød også lavere behov for hjemmetjenester, som utgjorde en forskjell på 53 000 per pasient. Sum 83 000, lavere kostnad per pasient per år til rehabilitering og til hjemmetjenestene. Det 40% kostnadsbesparelse. La oss da se hvordan det kan slå ut I en kommune på 40 000 innbyggere, slik som for eksempel Larvik. Der det rimelig med 16 plasser til døgnrehabilitering. Det gir 250 opphold per år, med gjennomsnittlig varighet da på 3 uker. I den studien vi hadde varierte varigheten fra 2 til 14 uker, fordi man skreddersyr jo rehabiliteringsoppholdene. Gangestykket viser en besparelse på rundt 20 millioner per år på å rehabilitere på denne måten. Et rehabiliteringssenter på denne størrelsen vil ha et budsjett på opp under 20 millioner kroner. Så når jeg da sier at denne modellen selvfinansierende, så tenker jeg at jeg har mine ord I behold. Og NB I dette regnestykket har vi da ikke kalkulert inn de sparte kostnadene til færre korttidsdøgn og lavere behov for fast sykehjemsplass. Denne modellen sparer over 13 millioner kroner per år på hjemmetjenester. Det mange årsverk I en kommune på 40 000 innbyggere. Og da drister jeg meg til en frimodig ytring. Hvorfor har ikke ledelsen is nok I maven til å gjøre om pleiestillinger til ergo- og fysioterapistillinger? Vi kommer ikke utenom at ergo- og fysioterapeutene motorene I rehabilitering. Skal vi lykkes, og ikke minst I hverdagsrehabilitering, så må vi få flere ergo- og fysioterapeuter inn I kommunene. Ifølge Riksrevisjonens rapport fra 2011-12
så har Norge 2,9 ergoterapeuter per 10.000 innbyggere. I Fredericia kommune, som vi kjenner jo så godt fra Danmark, så det 6 ergo og 6 fysioterapeuter per 10.000. Svenskene har enda høyere tall. Vi har en vei å gå. Denne studien viste at det var riktig å satse der vi gjorde. Suksesskriteriene viste seg å være den dedikerte enheten og solide faglige plattformen. Folk som kan rehabilitering, de sier «Nå har du vist det vi alltid har visst». Det vi har fram I dette bildet akkurat nå, det ikke detaljene I suksesskriteriene, men at alle piler som handler om kvalitet og suksess I rehabilitering peker mot brukeren, pasienten og dennes medvirkning og selvbestemmelse. Brukermedvirkning og selvbestemmelse selve navet I rehabilitering. Og da skal vi se litt nærmere på dette begrepet. Selvbestemmelse å tenke, beslutte og handle etter eget ønske basert på et fornuftig resonemang. Det å være med på beslutninger som har konsekvenser for ens eget liv og helse, det av fundamental verdi. Pasienter har en lovfestet rett til brukermedvirkning, som forankret både I helsepersonelloven og pasient- og brukerrettighetsloven. Og helsetjenestene går dessuten stadig mer I retning av å behandle kronikere framfor å kurere sykdom. Sykdom ofte ikke lenger bare en temporær status, men stadig flere mennesker kronisk syke, så sykdommen på en måte en del av deres identitet. Dette forholdet har også gjort det nødvendig med økt selvbestemmelse. Men vi tar oss tid til å se litt mer på begrepet. Overskriften at selvbestemmelse å beslutte og handle etter eget ønske, basert på fornuftig resonemang. Det altså viktig å skille mellom på den ene siden frihet til å gjøre hva man vil uavhengig av konsekvenser, og på den andre siden å handle autonomt, som også som oftest å gjøre det man vil, men da basert på det å kunne tenke og resonere ansvarlig og fornuftsmessig. Og da må vi utdype enda litt til, for dette handler om respekten for autonomien. Og det veldig viktig å forstå for alle som arbeider med pasienter. Det betyr at selvbestemmelse et relasjonelt begrep, mer enn et individuelt. Og at det ensbetydende med den gjensidige respekt vi alle skal vise overfor hverandre og for det vi ikke forstår. Men denne respekten må ikke hindre at vi viser nysgjerrighet, at vi inviterer den andre til å redegjøre for sine motiver, og at vi gir hverandre tillatelse til meningsutveksling. Respekten må stå I et spenningsforhold til frimodighet. Det vil jeg belyse med en pasienthistorie. Erik til venstre på bildet har hatt et stort hjerneslag. Han var komatøs den første tiden etter slaget, og var lenge I rehabilitering I spesialisthelsetjenesten. Og da han ble trillet inn I rullestol til det kommunale rehabiliteringssenteret for første gang, ble han grepet av sterke følelser. Han ville bare hjem igjen. Det sto helt klart for ham at han aldri ville klare å gå igjen det som var målet hans. Men så forteller Erik om samtalene med personalet. De utfordret ham til å prøve fordi de visste han ville klare det. Personalet lyttet til Eriks motforestillinger, og Erik lyttet til personalets faglige redegjørelse. Han bestemte seg for å forsøke. Han opplevde at funksjonen, spesielt I det lamme benet, kom I takt med treningen. Han øynet håp. Det ga ham motivasjon. Og I dag kan han gå noen hundre meter som regel støttet av en stokk. For når vi da vet at fra selvbestemmelsesteorien at selvbestemmelse handler om det helt eksistensielle, om vårt behov for å styre våre liv, og at det påvirker vår motivasjon, og at autonom motivasjon
handler om trangen til å mestre, utforske, oppdage og lære, da forstår vi at rehabilitering står og faller med selvbestemmelsen. Og at alle som skal drive med rehabilitering trenger å forstå selvbestemmelse som et relasjonelt begrep for å lykkes med det de gjør. Takk for oppmerksomheten.